Hallo, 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 og velkommen til bak til Bogey Boys coverage. Skien Open 2022, runde 3, back 9. Vi har sett litt sånn halvbra spill på Floatnight, Mats, har vi ikke det? Jo, det har vi. Vi har sett litt shaky putting, litt shaky driving, og litt nerver. Ja, vi har sett litt av alt. Ja. Har du da leaderboardet? Ser at det har egentlig ikke skjedd veldig mye. Mathias Karlsen og Olav André Brekke spiller bra. Ja. Ellers så er det ikke så mye å snakke om. Nei. Det er egentlig bare vi er klare for back 9, tror jeg. Ja. Hull 10, par 4, 178 meter. Drive-in, så vil du gjerne komme rundt hit. Den gule pinnen som du så, der er ikke mandopil, men det er visningspil. Hvilken vei man skal. Ja. Man vil gjerne fly gjennom her, før man så kommer seg til putt og setter den. En veldig vanskelig birdie, kan vi ikke si det sånn? Det er ganske vanskelig birdie. Ikke veldig mange av de. Men dette er da lead card. Det er vel egentlig andre kastet som er vanskeligst her. Ja. Men for an på hvordan du ligger på første kastet. Ja, gutta her går jo over. Ja, de har kraften, men den ser litt tidlig ut fra Mortens side. Ja. Kommer langt fram, men får litt dårlig betalt der. Ja. Dyttes langt bak igjen. Ja, den gjør det. Anders her. Går han kanskje lavere? Ja, kanskje. Det er en mulighet til å bare kaste rett fram med en putter eller noe. Det er jo et vanlig play. Ja, han gjør det. Ja, prøver bare å legge seg i åpningen. Den må bare bremse litt. Ja, helt perfekt. Ja. Så lenge han ikke har vanskelig stand der, så burde det være greit. Og muligheter. Ja. Marius kaster bare en forehand bort til åpningen. Ja, forehand er ikke så dumt, og han lander midt i veien, og da er det jo litt lettere stands. Mhm. Så det er ikke dumt. Peter her. Sikter. Han går vel rett frem her, ser du ja, ut sånn? Ja, han går det. Det er putter. Litt overraskende, for han har jo kraften og lengden til å gå over. Men, ja, han har vel spilt en bane der nok gang til å finne ut at kanskje putter er det beste. Ja, han har jo blitt, eller han er veldig smart i spillestil. Mm. Går litt lang her, faktisk. Ja. Vet ikke helt hvordan det er der, men det kan godt være han har noen åpninger. Ja, lå det ikke der du? Er det det du sier? Jo, det kan godt hendes. Jeg lå overalt det. Ja. Marius her, kaster smooth, holdt jeg på å si. Åh, den ser veldig bra ut. Og gjennom alt. Jeg parker den nesten fra den posisjonen. Det er godt gjort, altså. Fantastisk kast. Litt løkk gjennom venstre siden, men det må du være litt der. Ja, det er så mange trær du må passere at det... Ja. Anders her. Det ser også veldig bra ut. Så regner han ikke går for langt ned. Ja. Nei, han skal ha bird look der. Peter her har... Det så ikke så enkelt ut. Han går med flexlinja. Den er tight. Ja. Og kom da. Ja, jeg synes det var ganske godt løst. Ja, det var det. Det er ikke noe OB på veien der. Nei, han gir seg selv en birdie look. Ja. Morten her. Treffer et tre. Midt i fairway da. Ja. Han har bare et Bergen-spill. Hvis han legger seg. Ja, han bør ha par derfra. Ja. Som vi ser, så er det ikke så enkelt på den venstre siden som han da har landet på. Nei. Det ser ut som det er Peter sin tur. Ja, han har en putt litt utover sirkel her. 12-13 meter. Ser nå at han ofte går til straddle putten når han er utenfor. Ja. Liten jump. Den var ikke, hvis vi skal være ærlig, i nærheten. Nei. Det bommer høyre igjen som han har... Bomma denne ja. Runda. Ja. Anders her. For birdie. Oi, det var
uvanlig putt. Ja, det var det. Han må rett og slett bare legge seg opp. For bogen da. Ja, det er litt surt, for han hadde et veldig pent andre kast. Mm, spilte i hullet ganske bra. Ja. Snikeren i. Ja, det var akkurat. Ja, mer enn nok. En av 8 birdies på finalerunda. Ja. I Open. Det var overraskende mange birdies. Ja, det var egentlig det. Når jeg sa det da, så kjente jeg at det var. Men vi så jo nå at det var 3 birdie looks her. 3 birdie looks. Det er så sant det. Ja. Yes, hull 11. Det er par 4, 180 meter. Jeg vil si det er et plasseringskast på første kast her. Ja. Og så er det ganske spesifikk landingszone. Vi vil gjennom der nå, sånn cirka. Ja, ja, så andre kastet er veldig tight. Litt sånn som du har sett på banen til nå. Og så er det overraskende langt inn til kvinnen. Ja, det er det. Det føles ut som 180 lange meter. Ja, det er 180 lange meter. Men du vil helst bite av, ja, 100 meter på første kastet, kanskje. Litt kortere kanskje. Jeg vet ikke hvor langt det er til mann da, men. Nei, det er et stykke. Ja. Det er et frisbeekast. Det er det. Marius er vel litt tight på den siden, men han kom seg jo ganske pent bort. Ja. Må vel gi en liten sånn shoutout til Skien frisbeeklubb. De har satt sammen en veldig gøy og utfordrende bane. Ja, det var veldig gøy. Ja. Morten her. Litt ser som en spray. KC-rock eller noe kanskje. Eller er det en driver? Synes det sånn som en driver, det. Ja. Vanskelig å si. Det endte i hvert fall opp greit. Så lenge han ikke gikk for langt til venstre enda. Ja. Da har du ikke så mye vinkel. Det er en mando der også. Den er vel kun for at man ikke skal gå over egentlig. Kan se ut som at Peter går litt mer offensivt der. Går litt mer for skippen. Ja. Går vi bare skippe innover. Den ser veldig bra ut. Går akkurat forbi Mando. Ja, den traff Mando, jeg. Ja. Det sånn som en bomba, men nei, den, veldig pent kast. Snøa seg akkurat på riktig side. Ja. Det var veldig pent kast, Peter. Ligger litt utenfor fairway. Fairway på en måte. Men fikk mye lengde. Ja. Anders her. Den ser høyt. Noe som kan være skummelt. Ja, men den lander veldig greit, egentlig. Ja, lander greit, ja. Venstre sier jeg ikke så ille. Nei, men for langt inn der, da har du ingenting. Nei, det er ofte sånn der. Marius her. Åh, den er fin. Treffer et tre. Noe som nesten er uengåelig. Ja, det er sinnssykt deilig kast. Treffer nesten alltid trær her. Ja. Morten kaster veldig pent. Ja, Morten putt. Har birdie putt der. Ja. Anders her, men forehand. Har greit gap der ser det ut som. Men ja. Fade litt tidlig foran. Den har, det er en lang putt. Det er en birdie look. Det har vært mye bra kast her til nå. Ja, Peter, kan han følge opp? Treffer tidlig tre, men kommer ganske langt ned da. Ja. Paren skal være mulig. Marius her landet jo tidlig. Han har vel en liten heiser inn med berg. Ja. Ja. Gikk vel litt for kurven der. Ja, jeg ble redd det. Du ble redd? Ja, det er du som filmer. Det er jeg som filmer catch. Så jeg ble redd. Jeg forstår det. Vil ikke bli truffet av den disken der? Nei, det var en berg da, så det kunne vært verre. Det kunne det. Kunne vært sånn ballista eller noe. Ballista, ja. Ja. Peter, går litt for putten. Morten, ja. Greit run det. Ja. Her er faktisk birdie-looken til Anders. Landet nærmere enn jeg trodde. Ja, han gjorde faktisk det. Glepper den ut. Ja, tullet litt på putten i siste hullet da. Ja, litt motsatt av hull 10. Ja, god putt av Peter. Bra putt. Veldig bra putt. Mm.
Marius bommer. Ja, han har ikke... Han har heller ikke hatt sånn kjempeflyt på putte... Nei, green. Det har generelt vært litt rotet putting på alle. Ja. Morten har vel puttet greit solid. Ja, han har det. Ja. Bogey der, ja. Så blir det... Tapping par. Ja. Par her er bra, og det var kun én birdie i finalerunda. Nå er jeg ikke helt sikker på hvem, men det var én birdie. Shouta til deg. Ja. Hull 12, par 3, 103 meter. Her har du mye fare ned til høyre. Der nede vil du ikke ligge. Da kan du fort vekk bli en reety. Ja, for der er det en god nedoverbakke. Ja, veldig god nedoverbakke. Ellers er det jo backhand eller forehand, hva du skulle ønske. Ja, det er ganske straight hull. I motsetning til hull 2 så kan du fint kaste en backhand her. Ja. Så vi, Morten, gjør det. Gjetter jeg vi gjør. Kaster litt langt venstre, men ja, har vel en putt der. Langt putt, ja, kurva står litt sånn beskyttet. Ja, det er noen tre foran deg som kan stoppe litt, men... Ja, Peter der. Med en rockvianta, men... ja. Det er vel en liten shank igjen. Han har ikke hatt helt dagen. Nei, det kan vi trygt si. Anders? Kaster opp backhand. Ser ut som en ja, skal vi tippe mid? Ja, ser faktisk ut som en putter da. Ja, kanskje. Den så litt shanka ut, ja. Litt shanka ut, men den kommer seg greit i fairway faktisk. Litt shanka ut, det var et fint uttrykk. Ja, kanskje. Ja. Er det en... Er det 16? Ja, det kan godt hende. Det ser ut som det. Forehand i hvert fall. Får litt mye turn på den, men ruller fint midt ut i fairway. Ja. Peter her har litt vanskelig gap faktisk, men løser vel det veldig pent. Ja, det er veldig bra. For å pause. Flott gjort. Marius her. Sånn putt backhand egentlig. Han, ja, han har hatt en del av de da. Ja. Kommer seg greit med han nå. Samme skal vel Anders prøve seg på, eller? Vil han gi den et lite run? Ja, jeg vil tippe han prøver litt. Han har gått for en del av de puttene i dag. Ja. Så ut som et layup. Ja. Noe som er smart. Her ser vi Morten kom seg overraskende langt frem. Ja, han gjorde det. Gir det et greit run. Vanskelig med det treet der. Ja. Peter kom seg jo veldig bra inn. Ja, han gjorde det. Utkastet. Og redder paret. Det var ikke lett fra utkastet da. Nei, det er godt gjort. Resten av gruppa vil vel prøve å rydde opp og ta inn den betong. Ja. Par frame. Det blir vel fort det hvis Morten setter putten her. Noe som han gjør? Ja. Det er ikke dumt det. Det er ikke dumt. Foreløpig vært mye par på back nine. Ja. Vi har ikke spilt mange hull enda. Nei. Men vi må vel kunne satse på litt flere birdies. Ja. Velger å håpe på det. Ja. Birdies er jo litt gøyere. Det er enig. Men nå skal vi til hull 13. Og det er par 3, 84 meter. Apropos birdie, her er det vel kanskje en musket birdie for gutta her. Nest letteste hullet på banen. Ja. Forehand eller backhand, det er litt hip som opp, det er ganske åpent, så... Du skal litt opp på en topp og litt inn i høyre siden. Og så er det en nedoverbakke bak der, men den er ikke så ofte i spill. Nei, det passer jo veldig fint for en backhand forehand. Men nå en turnover som Morten viser her. Ja. Backhand. Og det viser han jo veldig pent også, egentlig. Ja, han parkerer det egentlig.
Sånn kan man gjøre det. Follow flight, det er ikke dumt. Ja. Ja, så jeg synes det er så pent ut, jeg. Ja, pen filming var det også, eller? Det var greit, det. Du var flink. Ja. Ja, Peter her. Her er det kanskje den samme hvite putteren som han har kastet mye. Jeg vil nok tippe det er noe likt, eller noe av det samme i hvert fall. Ja. Han kaster ganske pent. Ja. Endelig treffer han på et godt utkast. Ja. Her har vi Anders. Han kaster forehand. Han er god backhand han, så han er bare mer komfortabel med forehanden. Ja, det er ikke så dumt det på det hullet. Nei. Skjønker den litt, hvis jeg ikke vil bruke den griplockeren. Det var bedre. Ja. Alt er ikke skjønks, vet du. Nei. Bare så er det. Det er vel en 16. Det ser ut som det. Ja. Fjellet litt tidlig kanskje, men... Det gjør ikke noe her. Nei, det ligger til en 5-6 meter putt. Anders her. Spiller seg bare opp for par. Ja. Litt kjipt det å ikke ha en putt på dull her. Ja, det er det. Det skjer. Ikke kjempelett stance fra Marius her. Den setter det. God putt. Marius, før det hullet her, så hadde det eneste birdie. Nå har han to på back nine. God, til nå en god back nine. Ja. Peter også får seg en birdie. Ja. Han er ikke ute av det, han. Neida, han treffer runde, men bare tok hans bak. Ja, han er bare tok hans bak. Anders får jo par her, så... Alt kan skje. Det er jo... Skal vi... Det er 5-0 igjen. Ja. Det er vel det. Ja, 5-0 igjen. Det synes jeg er så vanskelig med regning her, men... Ja, det var litt det. Ja. Birdie på Morten også, og vi går rett til hull 14. Som er et par 3, 81 meter oppover. Her har du enten en heiselinje som drona ikke flyr. Det er opp til høyre for de trærne. Eller da rett frem, som kanskje er den... Det er litt av en risk-reward-rute. Mye større sjans for birdie her. Men mye mer kan gå gærent. Ja. Morten, han går høyse play. Drar den godt til høyre, men den er såpass bra høyde at den ligger til en birdie putt. Petter går sammen. Liner opp høyse ute. Ja. Ja. Det er en Firebird. Glow Firebird. Er det Andrew Marwood? Ja, kan gå fort vekk være det. Kan det stemme? Jeg er ikke så god på navn, men... Så litt sånn ut. Eller Zachary Johnson. Kanskje. Det var bra det der. Neste mann på 10. Parius. Kaster vel forehand rett opp. Parius. Ja. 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 Han, jeg regner med han går rett frem. Ja. Han kaster jo forehand, så det er det som gir mening. Han har en... Når du har så bra forehand, så må du kaste forehand. Ja, da må du utnytte det. Han... kikker jo riktig, og der, eller ut fra at han skulle kikke, så ja. Kikker han ok. Har jo putt der. Jeg tror han ville unngått den kicken, men det ble helt greit. Anders her... Går og rett frem. Oi. Det var litt sånn risk. Ja. En reward. Han har slitt litt på den backline her, tror du da. Ja. Men han landet overraskende greit. Her går han faktisk alt for langt. Og lander ikke veldig bra. Nei, det er ikke fint i det skogen der. Oh. Godt run av Marius. Ja.
Hopitten sniker ni. Ja. Nå begynner det å bli litt spennende i toppen her. Nå er han i ledelsen, rett og slett. Vi får se hva Anders får her, men han er i hvert fall i delt ledelse. Ser jo ikke bra ut herfra. Nei. Det var såpass, ja. Han må legge seg opp, og da er det Morten i alene ledelse her. Ja. Peter. Bommer rett og slett den der, og får en rull. Ja, det er kjedelig. Nå bor man plutselig venstre. Det er ikke noe vi... Noe vi har sett ofte i dag, men... Bommer... Dessverre igjen. Setter den til slutt for en skip bogey. Har ikke vært Peters dag på puttegreenen. Nei. Anders tapper også inn en bogey. Og da har vi rett og slett Morten Kristiansen oppe i en sololedelse. Marius tapper også inn sin par. Eller Parius da. Ja. Hull 15, par 3, 70 meter. En OB-øy, eller... Ja, det er OB med dropzone. Et ganske greit forehandkast, eller? Ja, jeg regner med de fleste tar forehand her. Du kan kaste backhand også, men det, som du ser så shaper øya for en forehand også. Ja. Så tror du skal være ganske greit forehand for hele karet her. Men ja, med litt vind så kan det fort vekk bli vanskelig. Gator fra Morten her. Kicka, eller skippa. Skippa OB, ja. Da har du en litt skummel dropzone rett utenfor sirkel 1. Maris her. Kasta overstabil approach disk. Så ut som taktikk, kanskje? Ja, det må godt være det. Peter går faktisk back her. Ja. Han har vel ikke helt stolt på forehand sin når han har brukt den i dag. Men nei. Han er ganske smooth på de putter backhand shots. Den faller, så er den perfekt. Ja, sniker seg over kanten der. Ja. Veldig pent. Follow fly til og med. Det er ikke dumt. Veldig smooth kast fra Petersen side. Ja. Så Anders har vi Mr. Kvitsund. Anders, ja. Nei, Anders Jakobsen. Anders Danielsen. Jep, han kaster jo ganske bra nå. Parkerer rett og slett. Han er rett og slett lederen vår må til Jobson. Ja. Han gjør det eneste smarte og legger seg opp. Peter med birdie, og de to andre båda har birdie. Ja. Så mye kan endres på ett hull. Ja da. Setter den. Birdie på Marius. Burley på Andersson. Ja. Og en skip bogey på Morten. Men dette er veldig burley eller bogeyhull. Ja, det er det. Hull 16, par 3, 90 meter. Her har vi et gap som dronen flyr over. Og så har vi en mer flex-rute ut til venstre for trærne. Et hull som er, det er vanskelig burley. Ja, du har den der tighte venstre gapet da. Ja. Som får den eller lefty eller ja, hva du skulle ønske. Ja, du har satt det gjennom skogen der. Ja. Men det er jo kanskje det Marius går her faktisk. Ja. Du har det gapet rett frem der da, som er risk and reward. Ja. Den var litt... Var det litt vanskelig å se hvilke gapet han gikk for?
Ja, det var litt bitt. Men jeg antar at han bare glapp den tidlig og skulle i det venstre grepet. Ja, jeg tipper det. Da lar vi Peter gå for det rett fram gapet. Gjennom træret der. Ja. Ser veldig smooth ut. Veldig smooth ut. Kåserokk, tror jeg. Litt kort. Ja, nå han går kanskje den flex-linje du snakker om. Ja, vi får kanskje tre forskjellige plays her. Får se hvordan spillet kan, eller hullet kan spilles. Ja. Det ser smidt ut. Ja. Den treffer akkurat høyre sida der. Ja. Morten går samme gap som Peter, og den ser i hvert fall fin ut. Folk slipper nå å parkere hullet. Mats, vet du hva? Den ser i hvert fall fin ut. Ja. Ja. I hvert fall. I hvert fall. Ja, i hvert fall. Fantastisk. Men så er det en Reko X, tror jeg. Ja, kanskje. Jern eller noe sånt. Ja. Kasteplass. Kommer seg greit bort til kurv. Ja. Anders er ledig med en nå, men... gjør et lite run. Ja, jeg tror han legger seg opp der. Ja, veldig resten. Safe run. Ja. Peter. Har dessverre ikke funnet puttinga. Å nei, det er kjedelig. Sitter fortsatt igjen med den høyre missen. Ja. Nei, det var kjip. Ja. Comebacken blir dessverre da for lange. Da blir det boger. Ja, det blir det kjedelig ja, at finalene skulle ende sånn for Peter. Ja. Marius er på parre. Litt høy, men den er i. Ja, den er i. God par fra der han lå. Han setter den, Peter. Ja. Så har vi Morten. Det er for birdie. Den får han da. Da har vi plutselig det hele likt igjen. Ja. Likt mellom Anders og Morten. Det er vel kanskje noen på Chase Card eller noe som er oppe der også. Det kan godt være. Riktig. Det er i hvert fall på hull 17, par 3, 87 meter. Dette er et av de enklere hullene på Skien. Her er det en heister eller en forehand. Men det spilles i hvert fall ikke som 87 meter. Spilles ganske mye kortere. Ja. Men lander du for langt fra kurv, da er du ganske skummelt putt. Ja, på det tidspunktet her så ligger Olav André Brekke og Mathias Karlsen veldig likt med de på toppen. Ja, de har hentet seg godt inn de. Så det her er ikke bare to som spenningen står seg. Spenningen er til å ta og føle på. Ja, ja. Har Morten her. Han kommer litt kort. Ja. Ja, det er skummelt putt. Jeg tviler på at han går for den. Hvis jeg skal gjette. Ja. Marius her, vi får faktisk backhand. Ja, det er litt overraskende faktisk. For forehand er ikke... noe dummere, føler jeg. Nei, når du kaster sånn, så er det jo ikke vits å gjøre noe annet. Ja, parkerer du. Anders her. Ganske, en ganske grei heiser her. Ja, det skal være et greit hull. Det er et veldig fint hull. Ja. På toppen av skibakken her. Legger den breit ut. Hvis ikke den ruller. Åh, den må stoppe. Ja. Ja, rullet gress. Til litt mer tester enn jernskatt. Ja, gresset er såpass langt der at det skal gå fint. Ja. Ja, vi har ekstra. Vi har antet fra Peter her. Ja. Ser jo veldig bra ut. Ja. Ja, det var det også. Parkert.
limt inn til kurven. Follow flight her også. Ser her at så lenge du legger den ut til høyre med heiser, så skal den lande rundt ved kurven neste ja. gang. Ja. Da er det vel Morten først, han legger seg opp. Han har vært ganske defensiv på puttinga i dag, så... Ja. Men det har lønt seg til noe av det. Spill ja, smart. Nå ligger han jo delt først. Mm. I hvert fall det vi ser her, så da regner vi... Anders her da, bør du putte her? Jeg gikk litt for den. Han gikk for den, det er jo forståelig det. Han putta jo oppover. Morten putta nedover. Mm. Da er det litt lettere å gå for den. Bare se her. Han setter birdien da, han har kommet seg utover rundene nå. Ja, han har mye birdies. Hele fire. Så har han en lei bogey da, men... Sånn skjer. Peter her, tapper inn birdien. Ja, Peter har mye bra i dag også. Ja, han har dessverre puttet det litt bort. Ja, han har det, dessverre. Anders, han har parputten, da setter han. Peter er bare to kast bak. Ja, det vi ser her i hvert fall. Hulatten er mulig det. Det kan alt skje, det kan vi bare si. Da går i hvert fall inn Anders og Morten likt før siste hjul. Ja. Hul 18, det er spennende, Matt. Det er veldig spennende. Det er par 5, 295 meter. Første kastet er vel... Der ville man vel kaste over cirka her dronen er nå. Ja, rundt rett, her, ja. Rett over banen. Mm. Eller også, de som har lengste arm forbi dette treet her da. Ja, ja. Og så har man... Hvis man er forbi det store treet, så har man kanskje et eagle-sjans. Ja. Hvis ikke så er det mulig å spille safe og... Ja, bare ta kast for kast og ja. Spille seg inn til en birdie. Ja, kan du spille ganske safe også, og fortsatt få birdie. Ja. Skal du også shouta til Bogey Boys egne Vetle Salvesen. Med en spilleren i hele feltet med birdie alle tre rundene. Ja, det er rimelig sterkt. Det må vi få fram. Det ja, er fantastisk. Like, vi trenger en like for den, altså. Ja. Ja. Og en abonner. Ja, alt egentlig. Marius, han kaster veldig greit. Ja. Der legger man ikke til en eagle, vil jeg tro. Men... kan få birdie derfra. Birdien skal vi mulig få. Peter går langt her. Han ser ut som han skal gå over eller forbi det største treet. Jeg tror han må det for å ha en ha en mulighet nå. Han må ha eagle. Ja. Sette press på de andre. Kaster den der fine Halo Destroyeren igjen. Ja. Her viser jo Peter lengden sin. Nå ser jeg ikke helt disken, men Nei, der kommer den inn til venstre der. Og lander forbi treet. Det er sweet spot. Det er langt det. Med stor S. Det er langt kast. Det er langt, ja. Det er 150-60 kanskje. 170 tror jeg. Ja, kanskje. Morten her, han går offensivt han nå. Morten går offensivt. Han sa han å nei, eller? Det hørte sånn ut. Jeg vet ikke om Vetle er helt med på filming her, men kommer nesten inn. Var det kanskje en veldig stor tab fra Morten det? Gå så offensivt for det der. Ja, det kan det være. Han burde spilt litt safer der. Ja, må lande safe nå for å ha sjans. Ja. Det her er altså da... Reety. Reety, ja. Og kommer seg safe. Ja. Det lander der i bakken. Ja. Litt hulte filming her, men det går fint. Det går fint. Så lenge vi ser sluttprodukt er det greit. Ja, Anders han går litt safere. Ja. Noe som er forståelig. Jeg har akkurat sett Morten Gobe. Ja. Og legger seg og litt mer safe. Marius her skal bare prøve å komme seg kanskje rundt tre. Skummelt med Obo og Viere der. Ja. Men når du kaster for deg en sånn, så ja, skipper ned til Viere. Han har mulig, bør det derfor. Ja. Anders her. Mest sannsynlig en heiser rundt treet. Og lander ja. Borte ved publikum der. Den for de.
Dette er vel satt sammen av opprinnelig 17 og 18. Ja, eller, det kan stemme det. For det som var, men det er et veldig kult hull 18. Skiller mye. Ja, det var... Mye høye taller. Ja, det... Veldig mye høye taller. Jeg kan skrive under på det. Ja da. Anders her gikk ganske mye mer offensivt enn jeg hadde. Ja, han gjorde det. Landet safe og... Får til og med nesten på seg sekken før den lander i bakken. Ja. Det er imponerende. Morten her går vel for kurv, har lyst til å ha sjans. Det er fjerde kastet der. Ja, ser bra. Lander akkurat kort. Da er det vel ganske kjørt. Ja, det er nok det. Det her er re-throw igjen. Og den går over. Han går på en skikkelig smell her, Morten. Her ser du 18 da. Viser hva slags type hull det er. Ja. Må til slutt nå spille safe. Og veldig synd at det skal endes sånn for Morten. Ja. Her er vi andre kastet til Petter. Ja, han har sjans. Han prøver å sette press på... Det er figel. Oi! Ja. Legger han kort. Akkurat for kort. Det er marginer. Det har vel vært litt dagen til Peter det. Ja, jeg tror han... ja, jeg tviler på at han hadde sett for seg at han kunne vunnet her, men... Etter det sånn han har spilt i dag i hvert fall. Kommer seg... portekurv. Ja. Og har parputt. Kjedelig selvfølgelig å kaste så bra på andre kastet der, men Marius her, ser ut som han lå litt nærme gjæret, må gå for en sånn flekslinje. Ja. Er den lang nok? Ja da. Veldig fint. Burly look med bare forehands på 300 meters skjul, det er ikke dumt. Det er ikke dumt. Morten her, må vel komme seg inn for jeg vet ikke hva det nå blir til slutt. Ja. Men det blir et ganske høyt tall. Ja, han treffer ikke helt på det kastet der heller, og da vet jeg ikke helt hvor man kaster seg oppi. Ja. Du, nå kom jeg på hva Anders har kastet hele rundet. Ja. Han hadde jo en sånn godt slitt harp som flippet foran. Ja, det er sant. Det den hvite pudderen han har kastet mye her. Ja, det gir mening. Ja. Han legger seg opp for par. Ja. Seieren er hans. Den er nok det. Det kan vi røpe. Men, ja. Oi, creds til Morten nå da. Ja, han ga han konkurranse helt til... Siste slutt. Ja. Peter. Ja, det oppsummerer vel egentlig runde hans i dag, ja. Føler jeg. I hvert fall puttinga. Marius bommer dessverre den. Peter er tapper inn en bogey. Han vil nok bare bli ferdig med denne runden her. Ja. Marius par. Skal vel Morten tappe ut. Det vi da har funnet ut blir en elver. Så... Høyt tall. Det skjer. Ja. Til slutt da, Anders. Nå klemmer det seg. Vinneren av Skien Open 2022. Ja. Veldig pent seg. Ja. Det er fortjent, han spilte jevnt og, jevnt og solid. Ja. Veldig bra, han spilte even da til slutt faktisk. Ja. Så det er ikke ekstremt bra spilling fra Wildcard, men det holdt. Det holdt til seier. Her ser du det, Olav André Brekke hentet seg solid inn med en minus 9 runde. Ser du også Aksel Korneliusen der på en even. Mathias Jostal. Pluss 3. Oi, oi, oi. Mathias Karlsen på minus 2. Han lå på en veldig solid runde tidligere. Men mye gode navn der. Og veldig fin turnering. Takk til Skien. Ja.
Ja, du så back nine av Skjenåpen. Ja, du klarte å komme deg gjennom det. Takk for at du så på. Takk for at du så på, lik og abonner. Ja, skal vi si det på lik? Skal vi si det? Ja. Lik og abonner. Lik og abonner. Ja, del. Del. Kommenter. Ha da. Ha det bra.